banen sammen redder vi liv. Alle Grorud spillere, ledere og trenere er kurset i bruk av hjertestarter og hjertelungeredning, og nå lanserer fotballforbundet og Gjensidige stiftelsen et helt gratis kurs innen hjerte- og lungeredning. Groruds generalpartner er OBOS. Kampen er slutt. Grorud vinner 2-0. Tusen takk for at dere kom. Vel hjemme.